kan krype og gå av norske kjendiser, var til stede på premieren til Anne-Kat. Hærland, og ettersom dette var hennes debut på stand-up-scenen, var nok mange svært spente på hva som kom til å bli servert. Jeg heter Anne-Kat. Hærland, og jeg har ligget med Ari Behn. Det er ikke noe å klappe for, så jeg er glad dere ikke gjorde det. Det gjorde ikke jeg da han var ferdig. En svært åpenhjertig utleverende tekst, hvor Anne-Kat. Harselerer med Ari Behn, ekskjærester og Mia Gunnarsen, men først og fremst med seg selv, sine egne komplekser og frustrasjoner. Tror du du får reaksjoner for eksempel fra Mia Gunnarsen? Jeg mener at du ikke sladrer, så skjønner jeg hvordan du skal få vite hva jeg har sagt om henne i kveld. Altså, hun var jo ikke her. Så hvis ikke du forteller det videre, så skjønner jeg ikke hvorfor jeg skal få reaksjoner i det hele tatt. Vi snakker jo bare stygt om folk som ikke er her. Ja, altså det er greit for dere som får pult hele tiden, liksom. Enkelte har det ikke sånn. Man er ikke bedre enn sin siste samleie. Ble du sjokkert? Nei, altså nå sitter jeg i samme fløy som Anne-Kat. Sånn at dette er jo den snille versjonen i forhold til hvordan de mailene hun sender rundt der, kan du si. Så det er ikke sånn som det ble ikke akkurat sjokkert, nei. Jeg har hatt kjæreste etter Ari Behn, jeg har det. Jeg vet ikke om dere husker han, han lille med de svære fortenna. Jeg tror ikke man skal ta med barn under 8 på dette. Så det er veldig bra at det kommer en jente og moser meninger, trøkk og jentehumor. Ja, det er en veldig vanskelig jobb å være alene på scenen, og det vet noen av oss litt om. Så jeg er imponert, synes hun klarte det bra, jeg. Du, hva synes du om forestillingen? Jeg synes det var veldig bra. Anne-Kat. Er stor, rett og slett. Selv var hovedpersonen temmelig utslitt, men fornøyd etter showet. Det har vært mye jobb, altså både med bla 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 den høsten og sceneshow manus og nytt på nytt. Så det har vært mye, mye jobb i det siste, ja. Det var kanskje ikke så lurt å gå ut med dette med Ari Behn og fortelle at jeg hadde ligget med han. Folk har liksom ikke stilt seg i kø sånn ettertid. Ingen vil fiske i Aris dam.